beste, karrierebeste er en fjerdeplass på dette nivået. Ja, rundt 80 meter, så får vi se hvordan det blir etter hvert for Linear. 81,5. 4,5 i tillegg. Og stilkarakterene for Linear er 3 ganger 16,5. 2 ganger 17, altså 17 og 2 ganger 16,5 som tellende. Og poengsummen er på 97 og en foreløpig 12. plass.